Ibsens kvinner jo fantastiske skikkelser. Et av mine spørsmål da jeg startet opp med dette her var liksom Henrik Ibsen, hvordan kunne du vite så mye om hva det å være kvinne? Og hvordan kan du fortelle meg om dette her som du skrev for 100 år siden? Men da så den siste forhåndelsen kom til. Da min egen stuepike. Da svor jeg ved meg selv at dette skal ha en ende. Og så tok jeg makten i huset. Hele makten! Over ham. Over alt det øvrige. Og han tør ikke knu. Jeg liker fru Alving som et kraftig menneske. Stødig menneske. Et kontroversielt menneske. Og et menneske på både godt og vondt. Så jeg sier bare til meg selv at den dama har aldri vært et offer i egne øyne. Hun modig og plikttro kvinne, og det holder ikke. Og hun ser konsekvensen av sine egne handlinger, og det nådeløst. Så man får jo veldig stor respekt da. Det noe dronningaktig over Helene Alving. Som en skikkelse som litt større enn vanlige skikkelser. Hun dronning Helene, og hennes handlinger får konsekvenser for hele riket. Enkefru Helene Alving på Rosenvoll Herregård har lenge fortiet en vanskelig fortid. Hun har laget et glansbilde av en alkoholisert, utro ektemann, kammerherre Alving. Sønnen Osvald endelig tilbake fra kunstnerlivet i Paris. De fleste på herregården tror at tjenestepiken Regine datter av snekker Engstrand. Nå venter de på at Osvald, husets sønn, skal våkne. Unge herr Alving, han sover. Ja, det fælt som drubber deg med unge herr Alving. Det skulle vel aldri være sånn at han og du... Ut med fort! Ja. Du snakker over deg, mennesker. Nei, går ikke den veien. Da kommer pastor Manders. Nå vil kjøkkentrappen med deg. Ja. Det går jo! Men snakk med han som kommer der, du. Han mann for å si deg hva et barn skylder sin far. Få gjerne faren din lell. Pastor Manders ungdomskjærligheten til fru Alving. Han skal åpne et barnehjem som fruen har reist til ektemannens ære. Manders reagerer på fru Alvings samfunnskritiske bøker. Hvordan kommer de bøkene her? De bøkene? Det bøker jeg leser i. Leser de den slags skrifter? Ja, det gjør jeg. Helene Alving har laget en plettfri fasade for at sønnen skal slippe å skamme seg over faren sin. Osvald ble sendt hjemmefra da han var 7 år, og kjenner faren best fra morens mange brev. Da Osvald kom der i døren med pipen i munnen, tenkte jeg som om jeg så hans far lys levende. Virkelig? Hvordan kan de si det? Osvald slekter jo på meg. Ja, men det et drag ved munnvikene, noe ved levende, som minner så grangivelig om Alving. Hvis det nå han røker. Aldeles ikke. Osvald har snarere noe prestelig ved munnen, synes jeg. Ja? Jo. Og så husker jeg at jeg kom opp på kammeret til far. En aften han var så glad og lystig. Du husker ingenting fra de årene? Jo, jeg husker tydelig at han satte meg på kne, lot meg røke pipen. Røk, gutt, sa han. Røk, dyktig gutt! Jeg røkte alt jeg orket til jeg kjente at jeg ble ganske blek. Pastoren har mye å si til fru Alving. De har nesten ikke sett hverandre siden kammerherrens død for 10 år siden. Minnes de at de efter knapt ett års ekteskap sto på avgrunnens ydderste rand? At de forlot deres hus og hjem og flyktet fra deres mann? Hva rett har vi mennesker til lykken? Nei, vi skal gjøre vår plikt, frue. Sannheten, pastor Manders, at min mann døde like ryggesløs som han hadde levet alle sine dager. Jeg hørte min egen stuepike viske: «Slipp meg, herr kammerherre! La meg være!» Kammerherren fikk sin vilje med piken. Og dette forholdet hadde følger, pastor Manders.
Ønsker dere Alving hvit eller rød portvin? Begge deler, jomfru Engstrand. Bien. Meget vel, herr Alving. Osvald, da. Er du gal? Litt etter litt rakner de mange dekkhistoriene Helene Alving har laget for å skåne sønnen. Nei! Hva er dette for noe? Gjengangere. Hva sier de? Regine? Er hun? Ja. Regine er halvsøsteren til Osvald. Dette har fru Alving skjult i mange år. Fortiden kaster skygger over Osvalds liv. Det var en av de fremste leger der nede. Han sa fedrene synder hjemsøkes på barna. Osvald er ikke en livsglad, frisk ung mann. Han bærer på en arv han ikke har visst om. Han har uhelbredelig syfilis. Fedrene synder. Regine flytter med meg, herr pastor. Flytter med dem? Ja, som min hustru. Nå kan jeg si det rett ut. Hva er det for noe som skjules for meg? Frue? Hør. Barnehjemmet brenner! Brenner? Brenner? Umulig! Jeg var jo nylig der nede. Fars! Pastoren anbefalte fruen å ikke forsikre barnehjemmet. Nå er det ingen vei tilbake. Sannheten må fram. Og så tenkte jeg dag ut og dag inn på det at Regine i grunn hørte til her i huset. Like som min egen sønn. Regine? Må jeg så få lov til å be meg reise straks på timen? Ser du noe her? Hva er det? Morfinpulver. Gi meg den esken. Ikke ennå, mor. Osvald. Dette overlever jeg ikke. Det må overleves. Hadde jeg nå hatt Regine her, så hadde jeg sagt henne hvordan det stod til med meg. Og bedt henne om den siste håndsrekningen. Hun hadde hjulpet meg. Det er jeg sikker på. Aldri i verden hadde Regine gjort det. Regine hadde gjort det! Regine var så prektig letthjertet, han var snart blitt lei av å passe en slik syk som jeg. Jeg? Som har gitt deg livet. Jeg har ikke bedt deg om livet. Hva er det for slags liv du har gitt meg? Vil ikke ha det. Du skal ta det igjen! Disse kvinnene til Ibsen går veldig langt. De tar liv. Det er veldig skremmende. Det er det flere av dem som gjør på underlige måter. Og det handler mye om liv og død. Fru Helene Alving er tiltalt for overtredelse av straffelovens paragraf 233, jamfør paragraf 235, annet ledd, for forsøk på barmhjertighetsdrap av sønnen Osvald. Å bli stilt overfor et krav om å utføre et barmhjertighetsdrap er vel noe av det mest ultimate et menneske kan bli utsatt for. Og en nær familie som sønn til mor å be om å bli tatt livet av, det er nærmest en umulig tanke. Men da er den også vellykket dramatisk sett, det kan jeg si, for verre ting å ta stilling til. Det kan man ikke bli utsatt for, tror jeg. Men si meg, pastor, hva har de egentlig å innvende mot de bøkene? Innvende? Ja. De tror da vel ikke at jeg beskjeftiger meg med å granske slike frembringelser? Det vil si de kjenner slett ikke hva de fordømmer? Jeg har lest tilstrekkelig om disse skriftene for å misbillige dem. Det står jo ikke i stykket hva det er hun leser, men hvis det for eksempel er Nietzsche hun leser, som man leste på den tiden, det er jo sprengstoff, det er farlige tanker. Men det finnes jo noen ting i verden som er farlige. Det finnes tanker som får store konsekvenser, når du først har tenkt og skjønt den tanken om at Gud er død, for eksempel, så er det veldig mye som ikke kan være som før. Det er skummelt. Hvem blir Gud hvis ikke det er pastor Manders Gud som er Gud? Og hvis du spør meg om det er noe i vår tid som minner om denne situasjonen,
Vi er i hvert fall i mye større grad i den situasjonen at vi som mennesker kan være Gud med de verktøyene vi har til rådighet, teknologisk og biologisk. Jeg kan formode at fru Alving har lest dette her, eller vært borte i det, eller har hørt om det. Her har vi Charles Darwin, artenes opprinnelse. Den var jo krutt i den dag i dag. I enkelte kretser er det jo virkelig fy-fy. John Stuart Mill om kvinneundertrykkelse, som vi kan i hvert fall formode at fru Susanna Ibsen har lest ganske grundig og informert sin mann om. Og han holder jo en appell i Trondheim i 1885 i Arbeiderforeningen der, hvor han sier at de maktene som er de mest spennende i tiden som kommer og kommer til å forme samfunnet, det er kvinnene og arbeiderne. Nora valgte å gå, mens fru Alving valgte å bli. Fru Alving forsøkte å gå. Hun rømte i begynnelsen av ekteskapet, så rømte hun fra mannen sin og til den mannen som hun elsket, som var presten, pastor Manders. Men han gjorde seg hard og sa, vik fra meg kvinne, jeg motstår fristelsen, gakk hen tilbake til din ekte mann, for det er din plikt. Det var mitt livs største seier, Helene. Seieren over meg selv. Det var en forbrytelse imot oss begge. Her sitter min venninne Helene Alving. Hun har sittet her mange ganger og ventet på rutebåten som skal komme med pastor Manders. Det kan nok hende at den forelskelsen har gått over nå. Hun gleder seg til å se han. Men i løpet av stykket så tror jeg nok at den siste resten av den forelskelsen forsvinner. Hun ser at han er en liten og redd mann. Og hun må bære sin smerte og sitt valg helt alene. Lev vel, fru Alving. Og gid ordnens og lovlighetens ånd meget snart må holde sitt inntog i denne bolig. Farvel, Manders. Hvordan føles det å spille, fru Alving? Det er helt forferdelig. Det er helt forferdelig. Jeg fikk jo, da jeg spilte den, så var det brev om at hun har vært for streng. Fru Alving handler galt. Hun er for streng i forhold til kammerherr Alving. Og hun selv går jo til slutt inn på å si at det er min skyld. Alving var, hun får jo alltid det til å bli sin skyld. Hun tar ansvaret. Som er så typisk kvinnelig. Det er hennes skyld, det er min skyld. Å nei, og alle som er gift med en alkoholiker, så får alkoholiker til å føle, eller narkomaner, at det er deres skyld, det er de som har fått i stand dette her. Det er derfor det blir verre og verre. Og jeg brakte ikke noe søndagsvær inn i hans hjem. Ikke du heller? Nei. De hadde lært meg noe om plikter. Nice! Ibsen-maskinen er en mix av mange Ibsen-stykker. Gjennomgangsfiguren Osvald spilles av en kvinne. Kammerherr Alving er i live. Og Frøydis Arman tolker blant annet fru Alving, som i Ibsens tekst tar på seg skylden for alt. Hun bestemmer seg kanskje for å si til Osvald at det var synd på kammerherren, altså faren, fordi hun lot han ikke få leve ut det livet han egentlig trengte. Jeg vet ikke hvorfor hun sier det, om hun mener det, eller hun sier det for å trøste, eller ja, at ikke det bare skal være fryktelig å tenke på sin far. Han er jo død, tror vi. Nei, han er det, altså, i stykket. Jeg er redd, Osvald, at jeg har gjort hjemme uutholdelig for din stakkars far. Man sendte sine unge sønner på kostskoler, gjerne yngre enn 7 år også, og tok dem vekk fra fedrene og mødrene hjemme. Men jeg tror hun
gjorde noe galt da hun gjorde det. For det var ikke motivet bare å få han på utdannelsesveien. Det var rett og slett for at hun måtte ha han vekk fra det hun selv sier. Faren er alkoholisert, faren er et pervertert svin. Hun kan ikke la sønnen vokse opp med ham som forbilde. Det tror jeg er et stort mistak. Også fordi at hun senere sier at hun tok feil. Hun var den som var prippen, og den som ikke egentlig helt ut skjønte behovet som menn og kvinner kan stille til hverandre i ekteskapet. Han var en livat kar. Han var sikkert utro mot sin unge hustru. Han var alt det som man forventet av menn på den tiden. Men at han var av den grunn moralsk bunnløs, som fru Alving gjerne vil ha det til, det tror ikke jeg på. Hun har utført alle sine plikter. Hun har drevet denne gården med, frem til et mønsterbruk. Og hun vil ikke at noe av det nedrige og stygge og lavpannede og ekle skal feste ved Osvald. Han skal ikke ha noe fra faren i det hele tatt. Han skal bare ha alt fra henne. Så derfor har hun investert alle pengene etter mannen sin i et barnehjem. Og den siste erkjennelsen som kanskje smerter mest, det er når hun forstår at kanskje mannen hennes faktisk hadde livsglede og begjær og entusiasme og gnist som det var hun som knekket gjennom sin insistering på plikten. Og da brenner også barnehjemmet. Og så er det en dyp og fortvilende ironi i at de pengene som skulle gått til driften av dette barnehjemmet, da investeres i et horehus som snekker Engstrand skal starte inne i byen, og som Regine reiser for å jobbe i. I Gjengangere fra 1962 er snekker Engstrand ikke til å misforstå. Og huset for de veifarende sjøfolkene skal hete Kammerherre Alvings hus. Og får jeg styre det huset efter mine funderinger, så kan jeg love for det skal bli salig kammerherren verdig. Kom så, min kjære Engstrand. Henny Moan har spilt Regine også. Ser verden annerledes ut fra Regines ståsted? Ja, det er klart. Hun blir jo... Ja, hun blir jo virkelig kasteball mellom de voksne. Og så sett deg, Regine. Sett deg ned. Men fru Alving har jo i grunnen gjort hva hun kunne hun ut fra de forhold hun var i. Kast det bare ikke bort, Regine. Ha! Skjer det, så skal det vel så være. Slekter Osvald på sin far, så slekter vel jeg på min mor, kan jeg tenke. Jeg er veldig redd for henne. Jeg er like redd for henne som fru Alving. Regine, nå ser jeg det. Du går til grunnen. Pytt! Adjø. Her er det Gjengangere. I often tell my students about the story at Ibsen's deathbed. When his relatives say, Dr. Ibsen is getting better today, and he replies, on the contrary. And soon after that, he dies. Mrs. Alving is a great mother, protecting her husband's fame, and trying to educate her son the best she can. Mrs. Alving influenced the greatest Chinese playwright Cao Yu. His masterpiece Thunderstorm has a lot of similarities with ghosts. Ibsen has great impact upon modern Chinese literature in general, and he was a model for modern Chinese drama.
Of course it is a political play for us right now. Pastor Mandel is a dangerous man. And he was a real fundamentalist. He was a Christian fundamentalist, but my Pastor Mandel, he was a Muslim fundamentalist. The book I use, you know, that is called Nari. Nari means women. The book written by Humayun Azad, very famous, you know, writer in our country, and he was a professor. And that book was banned during that time when I directed this piece, as because this book is about women's position inside the religion. In Bangladesh, fundamentalist newspaper in club, they wrote a big, you know, sub-editorial that this play is against our norms and values, so immediate government should have to stop this play. Vi tror vi har funnet friheten, men det jo noe vi må slåss for hele tiden. Ich denke, dass der Feminismus in Europa sich mehr oder weniger durchgesetzt hat. Ja. Einige Länder kokettieren mehr oder weniger mit ihm. In Norwegen ist man da sehr weit. Wie Frau Alving heute die Welt sehen würde, also in der Konfiguration, wie sie Ibsen geschrieben hat, würde sie, glaube ich, nichts anderes machen. Sie könnte ja auch nicht anders. Mögen Sie Frau Alving? Nein. Ich verstehe Sie. Ich verstehe Sie, aber ich glaube, dass es furchtbar ist, sich von seinem Kind zu trennen, um es von etwas fernzuhalten. Ich glaube, das ist auch der Fluch von Frau Alving, dass sie selber es nicht gelernt hat, gemeinsam durch ein, also mit den Menschen, die sie liebt, durch einen Konflikt zu gehen. Also sie muss es alleine tun. Sie muss alleine Gespenster um sich herum aufbauen. Mögen Sie Oswald? Nein. Warum? Weil er an seiner Vergangenheit stirbt, ja, und weil er nicht genügend Kraft hat, in seiner Zukunft zu sterben. Han kommer hjem og sier at han syk. Det får vi kanskje stole på, men han behøver bare ikke være det, og det en arbeidsprosess og en arbeidshypotese som sier, han syk? Han ikke syk? Ønsker han å oppnå noe ved å si at han syk? Han vil ha en sannhet frem han, om sin far, som han kanskje har hørt noe om i studiedagene i Paris. Men som regel så vil man velge å si, ok, han syk. For gjør man noe sånt noe som Osvald nå gjør, så han ikke helt frisk i hodet heller. Osvald, hvilken deilig dag vi får. Skinnende solvær. Mor, gi meg solen. Ved straffutmålingen har retten lagt betydelig vekt på at drapet utført i barmhjertighet, og straffen settes til fengsel i 3 år. Hun har jo lovet han det. Og hvis hun gjør det, så tror jeg i hvert fall hun kommer til å ta sitt eget liv efterpå. Mennesker som kommet til det nullpunktet kommer ikke lenger ned i hvert fall. Så da det bare en vei opp, og det for publikum, og Ibsen hadde en publikumpsykologi som ganske treffende stor. Det publikum som skal vokse på å se kanskje nullpunktet som disse figurene eller rollefigurene i. Men hvem skal bestemme hvilke regler vi skal underlegge oss? Det kirken, for eksempel? Eller det vitenskapen? Eller hvem det? Konsekvensene av egne handlinger opphører ikke ved ubevissthet. Det at du ikke vet det betyr ikke at det ikke finnes. Det det den der strenge pekefingeren til Ibsen hele tiden insisterer på at vi skal se.